President, jeg vil takke forsvarsministeren for en ryddig presisering av sine uttalelser på CNN, og også for det gode samarbeidet vi har hatt omkring sanksjonene, og det har vært enstemmighet blant de politiske partiene omkring dette, og det er et styrke for et lite land. Mitt spørsmål handler om nordområdene, og jeg må si at jeg stusser jo ved regjeringens slagord for nordområdestrategien, som heter «Fra dialog til handling». For i dagens situasjon så mener jeg dialog er jo et mål i seg selv. Og jeg etterlyser også klare handling, for at vi har jo egeninteresse av mest mulig samarbeid i den pågående situasjonen. Og når kultursamarbeidet med Russland reduseres, så lurer jeg på hva slags nye initiativer i nordområdesatsningen er det regjeringen vil ta initiativ til for å styrke dialogen med det russiske folk. Statsråd Søreide. Ja, president, det er altså utenriksministeren som har det konstitusjonelle ansvaret for dette området, men jeg kan snakke for det området jeg representerer. Som sagt så har vi suspendert det bilaterale militære samarbeidet, men vi legger vekt på å ha samarbeid og kommunikasjon på de områdene der det er viktig for samarbeidet mellom våre to folk, og ikke minst tryggheten til folk. Vi skal huske at nordområdene, både sett fra et norsk perspektiv og et russisk perspektiv, er et område hvor det foregår mye, men det er ofte lite utbygd infrastruktur, for eksempel til søk og redning. Det er vi helt avhengig av å opprettholde. Og dialogen og folk-til-folk-samarbeidet er jo sånn sett ikke berørt hverken av suspensjonen av det militære samarbeidet eller andre deler av dette. For oss er det viktig med dialog, det har det alltid vært, men det er også viktig å reagere på helt åpenbare folkerettsbrudd og reagere mot russiske myndigheter i likhet med det andre allierte gjør, det andre europeiske land gjør. Det ville være helt utenkelig for Norge å ikke reagere mot den aggresjonen vi har sett, og jeg er veldig glad for det gode samarbeidet vi har hatt med Stortinget om dette.